Mitt navn er Tore Johannessen, og jeg med på å drive et arbeid her i Nord-Thailand. I det siste så har vi sett mange ta imot Jesus faktisk, og vi har fått lov til å fortelle mye til mange mennesker rundt omkring i appelsingårder her som vi er, og mange har fått høre de gode nyhetene. Så husk fremdeles gjerne på oss her ute som vi jobber i Nord-Thailand, og du kan hjelpe oss blant annet med å be for oss. Vi tar gjerne imot bønn, vi trenger bønn for å gjøre det som vi gjør. Og vi trenger også midler til å gjøre det som vi gjør, så føl deg fri til å gi en gave, for eksempel på et Vipps-nummer som du finner på skjermen her.